Disse dronebildene viser at du aldri er trygg på land eller i vann. To gråkvaler, en mor og en kalv, er i ferd med å krysse Monterey Canyon utenfor California, da en gjeng spekkhoggere går til angrep. Strekninga er den farligste på gråkvalenes lange vandring fra Mexico til Alaska. I 4 timer jobber spekkhoggerne med å skille mora fra kalven, før kalven til slutt må bøte med livet. Dette er en brutal påminnelse om naturens gang, og kvaltikkerne var i sjokk da de fikk se sitt National Geographic-øyeblikk rett foran øynene sine.